Algen hadde fått seg nye serumslisser. Ja. Er det solen eller ikke? Nei, jeg er grå med oss, han. Anders. Cirka halvveis, hva tenker du nå da? Hvordan er jeg føre? Det har blåst en del. Det er god hold i snøen. Litt kaldt. Men ellers er det bra. Hvordan tror du nedstigningsdelen av fjellturen kommer til å bli? Utfordrende. Har du noe motiverende motto for videre stigning?
Det blir ikke morsommere enn det du gjør det selv. Så vi skal ha det gøy på vei ned. Gråbåsene opp. Det er vel ikke. Yes. Nei, vi skal gå på toppen. Vi skal... Det er store. Oppas! Oppas!